Sovet godt? Greit. Du, vi har funderat lite grann. Ska vi inte försöka komma vidare, du, ja? Jo. Vad bra. Jag ville ju inte att det skulle förstöra ämnen oss här med. Du må flytta härifrån, bror. Flytta? Men du sa ju precis att... Ja, men jag har tänkt något i natt. Och jag orkar inte med det där Nora-tullet ditt. Jag älskar dig, Nora. Fy fan, det är patetisk! Det är slut. För alltid. Men det var ju för att hinna dig från att hoppa. Jag var ju tvungen, Silje. Det är väldigt fint hvis du är ute härifrån före jag kommer hem. Klockan 5. Ha det fint, då. Hej. Hej, fröken Gustafsson. Ska du ha lite grann? Så, oj. Jo, takk. Nå er jeg så proppfull med vitaminer at det holder lenge nå, altså. Jeg vil ha deg ordentlig sunn og frisk, vet du. Se her. Få litt grann mer. Nei. Klarer ikke mer. Jo, kom igjen. Nei. Hallo. Hvor har du tenkt deg, Anna? Nei, jeg skal bare sette på kaffen. Trenger litt motgift etter alle vitaminene dine. Hvis det er noen som skal sette på kaffe her, så er det meg, vet du. Sett deg ned, du. Ja, men kjære deg, jeg kan gå. Hvorfor skal du gå når jeg kan gå, da? Ja, du kan gå når jeg kan gå. Det kan vel gå, men jeg... Bakke, post 6. Vær så god. Ja, det er Rødbakke, ja. Ja. Frode Birkeland er her, ja. Du har kommet rett, men han kan ikke ta telefonen. Kan jeg gi noe beskjed? Jeg venter et øyeblikk. Det er fra TV2-sporten. Tror du jeg klarer dette her nå? Ja, det er Frode Birkeland. Ja, men hei! Ja, du, det var lenge siden. Ja, takk det samme. I kveld? Ja, jeg vet ikke. Ja, har du snakket med han da? Ja, og han stille? Nei, men da kommer jeg også. Ja. Ja, da ses vi. Hei. Gå og drikk noe mer just nå, da. Ja, ett glass. Ett glass til skal jeg det. Da setter du på kaffen. Bak til laken. Ja, eller den over. Var det godt med saft? Jeg har også fått over litt frisk mynte eller sitronmelisse. Du er så tidlig oppe i dag, Gatte. En hjertevennlig salat på alle måter, denne her. Ser du damen? Med omtanke i den frukten jeg har skåret opp også. Hun etter benke, har du maten? Du får den i sukkerlaken så den får riktig god smak. Og ellers er frukt, så har du også pasjonsfrukt, som jeg har her. Det kan du gjerne bruke, eller kjærlighetsfrukt, liktig. Så ta en titt hos grønnsakshandlerne og se hva dere kan få tak i der. Og til middagen så byr jeg på kyllingbryst. Disse lekkere, fine filene her, som er helt magre og som må behandles med varsomhet for å få et godt resultat. Mm-hmm. Før jeg begynner å steke kyllingbrystene, skal jeg se litt på sausen. Jeg har begynt å forberede den. Ikke så fort, da. Og her har jeg hvitløk som jeg har finhakket og fått surre. Ikke så fort, da, Vicky. Og så har jeg tilsatt 1 dl med tørr hvitvin, 1,5 dl med... Mm-hmm. Ja. Right. Mm-hmm. Vi snakkes. Nå, hvordan gikk det? Vet ikke riktig hva jeg skal si, Bilba. Jeg ga han deg ikke pengene? Selvfølgelig. Han snakket med meg, verdens beste selger. Og voilà, 2 millioner. Rett på bordet. Sånn helt uten videre? Bilba, han er forretningsmannen. Ja, hva så? Som genytelse vil han gjerne være med som kompanjong. Skal vi ikke ha selskapet for oss selv nå, da? Liebling, i forretningslivet så handler det om å gi og ta. Dessuten kan det være klokt å ha Tofte i ryggen. Han kan bli til hjelp. Og hva med navnet da? Skal det ikke hete Vaba etter Bilba Valterna da? Ja, naturlig. Det er en klar forutsetning. Ok, da så. Jeg bare ikke Silje finner på noe krøll da. Hun skal forhandle med meg, og jeg
pleier å få det som jeg vil. Tunasema asante kwa kila kitu, mahali pa kulala. Kama kila mtu angekuwa kama nyinyi hapa duniani, ingekuwa mahali pazuri pa kukaa. De sier tusen takk for mat og sove. De sier mennesker var som dere. Det var bra i verden. Det var jo så lite. Nei, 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 bare bli sittende. Jeg har ikke plass til så mange på kjøkkenet. Håkon, kan du hjelpe meg? Hun må til lege. Haster det? Hun er helt underernært. Hun kan føde hvert øyeblikk. Jeg kan kjøre, jeg. Det er fint, Håkon. Jeg tror babyen vil ut snart. Du må på sykehuset. Panna. Det er ikke farlig. De ikke lege. Hun må. Det kan være farlig for barnet. Panna, stakk deg, Tari. Ingen vite de er her. Ja, men jeg snakker jo bare om legen. Ingen lege. Jeg tror jeg forstår det. De har ikke oppholdstillatelse. De er her illegalt. Du har gjort oss til latter for hele Solveig, skjønner du det? Nå går du ordentlig. Går du ikke ordentlig nå, så er det rett hjemme hos begge. Kan du svare meg på hva dette tøvet er? Stå i vinduet på skolen og true med å hoppe ut? Jeg vet ikke. Ja, dette må få konsekvenser. Det skjønner du vel, både for deg og bror. Det er ikke han sin feil. Nei, men han er voksen. Han burde aldri innlatt seg med deg i det hele tatt, men det skal han få merke. Han prøvde bare å hjelpe. Den slags hjelp, den kan vi klare oss uten. Hva, hør da? Nei, nå er det du som skal høre. Jeg har tydeligvis vært alt for ettergivende med deg, men det skal bli en slutt på helt slutt. Har du betalt for den, eller? Betalt? Hva farsken? Denne kjappa her kommer i hvert fall til å gå konkurs hvis du drikker opp alle varene. Vi går konkurs uansett. Ja, takket være den kriminelle nordlendingen. Farim, det der hjelper ingen. Tror du vi må stenge, pappa? Uten alkoholservering er det helt oppløs. Det kan gå bare vi får et lån, så vi kommer over den første kneika, Khalid. Hva hjelper et lån? Uten alkoholservering er det ingen nordmenn vil besøke her. Vi må prøve å drive lengst mulig. Det er det som er kluet her, folkens. Gå til banken, du. Gubbene der vil sikkert falle for den nordlandske charmen din. Må dere krangle? Kan ikke dere prøve å finne en løsning heller? Finne en løsning du da vel? Så nå må du gi deg. Du kan ikke fremdeles gå rundt og være sur på grunn av den TV-greia. Nei da. Sur jeg. Oppdre på TV, drekk kaffe, gjør som du vil. Kjære deg, jeg skal bare sitte der. Du, ble ikke vi enige om at du skulle holde deg i ro? Ellers blir det ikke noe av den turen vår. Nei, men dette er viktig. På Farim. Nå får han en sjanse til å kunne profilere seg overfor alle sponsorene. Nå får han Holmenkoller henne. Hva er det som er viktig her, da? Farim, eller at du blir frisk? Ja, men... Jeg skal bare sitte der. Snakke, ikke sant? Noe som vi to gjør nå. Sitte her og snakke. Ok, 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 ok. Du skal få dra. Mm-hmm. Da skal jeg være med. Og hvis du så mye som antyder at du er dårlig, så er det rett hjem en gang. Det kan bli veldig morsomt, det. Det er nemlig en direkte sending. Bare følg med, skal du se. Jeg drar deg hjem en gang. Når det gjelder helsa di, så stiller jeg opp 100%. Jeg har merket det. Skål. Krigsrope.
Tusen takk. Veldig hyggelig. Takk. Krigsropet! Hei! Hei! Har du tid til en liten pause, eller? Ja. Kanskje vi må sette oss, da? Ja, bra. Beklager, jeg skjønner godt hvis du sint. Sint? For hva da? Kjolen, det var ikke så lett å finne noe, skjønner jeg. Kjolen til Barbara? Den var jo kjempefin. Syns du? Ja, visst, det var jo knallsuksess det. Hun var jo helt nydelig, den kjolen. Var hun? Ja. Jeg skal forresten hilse fra henne. Takk. Ja, du får bare si fra da, hvis det noe annet. Mener du det, Anita? Klart det. Det var hyggelig det. Altså, jeg hadde faktisk tenkt å spørre om du kunne være barnevakt i kveld. I kveld? Ja, du skjønner, jeg skal lage en litt romantisk middag bare til henne og meg, og så... Ja, så tenkte jeg kanskje at kunne du ha Fredrik natta over? Fint. Takk skal du ha. Hvorfor er det så klart? Fordi de ikke har oppholdstillatelse. Det er ulovlig å ha dem her. Vi kan ikke kaste dem på dør nå. Vi kan ikke sette oss utover loven. Men hvis loven er feil? Loven er som den er, og vi har å lystre den. Hvis loven sier at det er riktig å sette en fødende kvinne på gaten, så er loven feil. Er du blitt radikal på dine gamle dager? Bedre sent enn aldri. Ja, ja. Vi får bli her i natt, da. Men bare i natt. Tror dere hun hadde hoppet? Sikkert. Det er de prektigste de klikker for. Jeg tror ikke det. Det var sikkert bare for å få oppmerksomhet. Er hun kåt på bror, eller? Jeg tror ikke det, altså. Han er jo minst 40 år gammel. Mange jenter som liker det. Det er bror som er den perverse, da. Siden han legger han på hun. Snakker om sola. Det er ikke sola mye, i hvert fall. Hesan. Er du fornøyd, da? Fornøyd med at Nora lever, mener du? Ja, det gjør faktisk. Ja, sikkert. Så du kan fortsette å gå på barnerå? Gamle gris, jeg mener det. Silje, direktør Frydenlund spør efter direktør Frydenlund. Å ja, så var det så formelle vi var blitt, da. Du ville ha det forretningsmessig. Jeg kommer i forretningen. Jeg har skaffet de 2 millionene. Så det gikk til Nelly? Silje, jeg er en seriøs businessmann. Jeg vil helst ikke ha den tånen. Greit. Kan jeg sette meg? Danke. Hvor kommer pengene fra, da? Erling Tofte. Her er vårt forslag. Erling Tofte? Der er vårt forslag til kontrakt. Ja, det er ikke snakk om. Kan du ikke lese gjennom den da, hva? Ja, det ser jo greit ut som et sånt utgangspunkt til en diskusjon. Aldri fornøyd. Selv ikke når du vinner. Jeg ser her at det står at du skal overta alle eiendommer og all bygningsmasse. Ja. Jeg vil ha presisert at alt av inventar, alle driftsmidler, fremdeles skal tilhøre Frydenlund og Sønn. Kranene i taket også? Ja, alt. Greit. Greit. Og så ser jeg her at det står at den første millionen, den skal komme nå, mens den andre skal komme om et halvt år. Jeg vil ha hele beløpet samtidig med overdragelsen. Greit. Og så vil jeg ikke ha Erling Tofte som partner. Det skal du slippe. Han blir min partner, medeier i mitt selskap.
Stoler du på han? Det blir min sak. Han er ingen god motstander, men han er en fremragende medspiller. Da har vi en avtale. Jeg vet ikke om det er et riktig uttrykk, men du har mer baller enn de fleste menn jeg har forhandlet med. Adjø. Hei. Jeg hørte du hadde ringt. Er det noe med Sobia? Nei. Det er det at du vil inn i politikken? Nei. Nei. Har du problemer med Khalid? Med restauranten. Den nye? Vi har ikke alkoholbevilgning. Vi trodde alt var i orden, men politiet tok bevilgning fra oss. Det må jeg si. Ja, er det derfor du kontaktet meg? Du sitter jo ikke i Mjørnes-styret. Du er i hvert fall pragmatisk nok til å bli politiker. Vi har jo ingen andre. Vi kjenner jo ingen med makt og innflytelse. Nei. Ja, da kan jeg lære deg litt om politisk hestehandel. Gi og ta, det er politikk. Så hvis du stiller opp for mitt partiet, så skal jeg sørge for at dere får bevilgning. Tror du Hald vil gå med på dette? Ja. Han får jo lære seg å svelge noen kameler, han også. Så mange dyr i norsk politikk? Ja, og det er enda flere. Har vi en avtale eller ikke? Ok. Jeg har stolt alt for blindt på deg, bror. Jeg ante rett og slett ikke at du ville legge deg etter min datter. Hore dure! Og Nora som hadde sånn tillit til deg. Du ljuger, og det vet du godt. Ja. Det var vel derfor du stod og skrek at du elsket henne. Tror jeg at jeg fatter hva du holder på med, va? Lägg en skuld på mig så ingen ska upptäcka vad det är för vidrighet du håller på med. Men du kommer inte undan. Det kan du lita på. Nej, men det gör du. Du slipper att vara här mer. Vad är du? Har jag fått sparken? Jag är imponerad över dubbelspelet du har bedrivit, men denna gången har du gått för långt. Jag kan inte behålla dig här längre. Tack, det var allt. Vi sender deg sluttoppgjør i posten. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Alt slår feil. Oi, oi, oi. Syk mann hjemme. Hjelpetrengende søster her. Jeg kunne kanskje trengt en sånn uniform jeg også. Du, hør da. Jeg prøvde å ta opp konkurransen. I kjærlighet er alt lov, sa du. Ja, sånn er det. Espen spurte om jeg ville hjelpe Barbara med å kjøpe en kjole, for de skulle på konsert. Ja. Jeg kjøpte den styggeste jeg fant. Bra. Det er sånn søster jeg vil ha. Dreit av seg skikkelig ut, da. Ja, sannsynligvis. Men hun skjønte ikke det selv, da, for hun syntes kjolen var kjempefin. Og Espen også. Ja, ja, det beviser bare hva jeg alltid har sagt. Smaken er som baken. Brun. Ja, delt ut. Roy, det er ikke noe morsomt. Jeg har oppført meg uverdig. Tøys og tull. Du har begynt å bli kjent med heksa i deg, du. Det skal til, jeg vet du. Skal du komme noen vei her i verden? I kveld så har han bedt henne på en romantisk middag. Og jeg skal være barnevakt for Fredrik. Slapp av. Det skal ganske mye til før den kløna kommer ned i buksa på noen, vet du. Nå er det snart din tur. Ikke snakk sånn, Roy. Du. Snille piker, de kommer til himmelen. De andre, de kommer så langt de vil. Du kommer sikkert begge steder. Er det kassakredit eller korttidslån dere ønsker? Det spiller ingen rolle, bare vi får penger. Vi trenger et par uker for å få likviditeten på rett kjøl igjen. Bare et par uker?
Vi har nå gjort markedsundersøkelser. Alt tyder på at tida er moden for et sted som All Punjab Brasserie. Dere budsjetterer med 50 gjester på hverdager og 100 på fredager og lørdager. Potensielle er langt høyere. Cirka 100 i snitt. Hvor mange har dere nå? Vi har ikke telt igjennom innkjøringen. Men første kvelden så var det fullt hus. Langt over 100 stykk. Hvor går det? Ja, men det husker dere vel. I går var det litt spesiell dag, men det er et soap. Det gikk altså dårlig i går. Og dagene før. Hør nå her, unge mann. Hvis det er slik at besøket synker, betyr vel det at folk ikke liker stedet, uansett hva undersøkelsen dine viser? Det er ikke det. Ja, så. Hva er det da? Vi mangler skjenkebevillingen. Ja, men det gjorde dere vel ikke på åpningsdagen? Det var en misforståelse. Vi trodde alt var klart. Dere serverte altså alkohol uten å ha tillatelse? Ja. Mine herrer, jeg håper dere forstår at ingen seriøs bank er villig til å støtte en slik halvkriminell virksomhet. Kriminell? Ja, det er det vi pleier å kalle virksomhet som bryter loven. Ingen har noen gang kalt meg kriminell. Ja, men en gang må jo være den første. Hei, dere. Hei. Nora? Er det deg? Nora? Er det deg? Ja. Vil du ikke snakke med meg, eller? Jeg har bare litt dårlig tid. Du trenger ikke å være lei deg nå. Alt er over. Har du ikke fått med deg noen ting? Det er nå all dritten begynner, Nikolai. Gjør det vel ikke? Du er kvitt den nå. Kvitt hvem? Bror, vel? Faren din er endelig sparket. Hva? Fortsettelsen av familiesagaen De syv søstre kommer neste lørdag klokken 20.30. Straks er det klart for nyhetene her på TV 2.